Vi er et sikkerhetsnett den dagen du trenger det. Vi har dyktige tillitsvalgte i nærmere 300 lokallag som er klare til å bistå våre medlemmer i stort og i smått. Og så har vi et dyktig lag av toppjurister som hjelper medlemmer med problemer i arbeidsforholdet. Vi forhandler lønn for alle våre medlemmer og jobber for at alle skal få en lønnsutvikling. Vi passer på at de som har gjort en innsats, fått økt ansvar eller kompetanse, også får uttelling for dette i form av økt lønn. Vi kjemper for stipendiater og andre grupper, og for at de ikke skal bli hengende etter lønnsmessig. Å være fagorganisert er en fin forsikring for deg, og et verdifullt bidrag til samfunnet. Hver og en så står vi alene i arbeidslivet, men sammen med mange så er vi sterke. Som fagorganisert så får du tilgang til gode forsikringsordninger og også andre medlemsfordeler. Og så får du tilbake deler av kontingenten din på skatten. Sist men ikke minst, som fagorganisert så er du del av et faglig og sosialt nettverk på arbeidsplassen din. Og de fleste lokallag arrangerer seminarer, kurs og sosiale samlinger for medlemmene sine.